verste som kan skje på date? At vi ikke finner ton, at det er dårlig stemning. Jeg mener, det verste som kan skje er at liksom jeg blir myrda, faktisk. Og det skjer jo noen gang. Ikke det at jeg blir myrda noen gang, men det kan skje på en date. Det er jo det verste. Så det at man har litt awkward silence og dårlig stemning er vel ikke kanskje det verste, egentlig. Men det er jo liksom, egentlig, det verste som kan skje er at daten er kjedelig. Realistisk sett så er det verste som kan skje. Altså, det går begge veiene. Det kan godt hende at jeg kjeder noen til døde, jeg også. Men da blir det jo ikke, da blir det ikke noen sparks. Det blir to våte vedkubber, liksom. Jeg har fått en melding. Oi, så har du gjort. Hæ? Ja, se her. Hei, håper dere har sovet godt. Dere skal på en helt spesiell utflukt, og jeg skal dra i forveien for å gjøre alt klart. Det er bare å glede seg. Vi ses der. Jeg hadde håpet å få litt mer info enn det. Utflukt. Men alle sammen? Kanskje du får ri på en elefant? Ja, men så kanskje er det elefanten som rir på meg. Hvem vet? Gleder meg veldig til å møte Veronica igjen. Jeg håper jo kanskje at hun kjenner på litt av de samme tingene. Det vet jeg jo ikke. Så jeg er veldig spent. Er det noen av de, altså hvem, er det noen du har fått ekstra, er det noen du har et øye til? Da må det eventuelt være Hans Christian. Nei, Hans Jakob. Jeg kaller han Hans Christian for denne grunn. Jeg har ikke fått snakket med alle enda, sånn Stinus og Alex og sånn. Ja, kanskje jeg skal snakke med alle. Jeg snakker med alle, tenker jeg, planen. Jeg håper litt på safari. Bare fordi jeg har så lyst til å reise på safari. Altså, jeg gjør det jo ikke noe om jeg kommer på gruppe med Jørgen da. Nei. Det gjør ikke det. Det gjør ikke det. Nå var du veldig vakker. Jeg ligger med det. Tusen takk. Nå skjærer jeg av mat til de elefantene, for gjengen vår skal få lov til å mate elefanten. Jeg tenker jo at dette er en veldig stor opplevelse for deltakerne våre, men det er jo... Vi må ikke glemme at det er antagelig en stor opplevelse for elefanten også. Det er jo ikke hver dag man får være med på et sånt norsk datingprogram. Hvordan drepe et gresskar? Pluss litt til. Shit. Så fint å se dere. Det var veldig gøy å se skiltet Elephant Sanctuary. Da ble jeg veldig gira. Jeg har aldri sett elefanter før. Så det, jeg gleder meg bare sjukt å kunne se elefanter. Dere, nå har vi liksom kommet litt ordentlig i gang her nede. Og i dag skal dere sammen få oppleve noe ganske spektakulært. Og det er ikke helt tilfeldig, fordi at forskning viser at mennesker som deler store og spesielle opplevelser sammen, har en større sjanse for å forelske seg i hverandre. Så det er litt utspekulert da, av oss, rett og slett. Vi gleder oss. Bra! Ja, bra. Ok, det er bare å nyte. Nei, takk. Den versen her skal ikke jeg gå inn i. Ok. Shit. Den er svær. Den er tung som bare akkurat. Let's go in. Oh. Just drop it? Yeah.
Wow. So who's gonna walk first? I'll go first. Skal jeg gå først? Ja. Det er jo digre dyr. Det fikk sånn lyn gjennom hele kroppen, hvor jeg var sånn, oh, I'm one with nature, I'm a... Oga boga. Det var... det var veldig primalt, rett og slett. Du har aldri gjort det her før, Kristin? Nei. Jeg har faktisk møtt elefant før, da. Du har møtt en elefant før? Ja. Det her er første gangen min, altså. Og jeg kjente jeg var ikke så diger lenger. Jeg følte nå ble jeg ikke så stor plutselig. Og fin, da. Ja, veldig fin. For meg så har det vært viktig å kunne snakke litt med alle nå i starten. Og se litt hvordan folk er. Og så jeg ble ordentlig glad når jeg fikk lov til å være litt med Kristin, for jeg har ikke fått tils på henne enda. Nei. Hei, jeg heter Jørgen, er 27 år, kommer fra Gjøvik og er e-sportkommentator. På fritida så blir det mye gaming da. Jeg elsker å game. Counter-Strike, CSGO, Hearthstone, TFT. Hva er TFT da igjen? Teamfight Tactics. Hvem er drømmedama? Klin umulig for meg å si. Jeg har aldri møtt deg før. Jeg liker å game. Jeg tar heller og sitter inne og spiller med Kara enn å dra ut på byen hver helg. Jeg er jo ikke en sånn tøysegutt når det kommer til flørting. Humor er nok mitt største skjold og sverd. Nå er jeg litt sjalu på at han har snabel, ikke jeg. Altså, ikke sånn snabel, men altså at han har en sånn kan spise med. Jeg kunne gjerne tenkt meg sånn snabel å spise med, altså. Men ikke se det derfra, for da blir det feil. Men hvis jeg hadde hatt snabel. Ja. For da slipper du å bruke armene, ikke sant? Ja. Der skjønner du. Det kan jo fort hende var det Solveig mente, men liksom store opplevelser, så var det elefanten og meg, kanskje. Det var... Nei. Hva? Så søt. Altså, jeg kunne godt... Tatt med den på tur? Ja. Det her... Følte jeg var litt sånn sterkt sjekketriks også, at bare, jeg bare tar en tur med elefanten min. Da, hvis vi... Jeg følte liksom både vi to fikk kjemi med elefanten, og så fikk kanskje vi kjemi når vi snakket, og så ble det bare en stor, hyggelig familie av det. Ja. Hvis det er lov å si. Det var veldig hyggelig. Mamma, pappa, baby. Mamma, pappa og en babyelefant. Ja. Veldig stor baby. Helt vanlig. Han var som å leie en sånn. Ja. Det ble veldig sånn unge ut av det. Fjerdeåring. Oh boy. Oh god. Oh. Du går og holder en elefant i snabelen. Ja, det er hoff. Det er helt sykt. Det er helt sykt. Jeg synes det var veldig fint å bli paret opp sammen med Helga. Det, jeg har hørt så mye bra om henne. Så jeg fikk litt sånn, det var litt sånn kribling i magen. Jeg er ikke så veldig mye, jeg holder som egentlig bare min egen hånd. Så det var veldig koselig. Jeg ble litt sånn, ok, here we go! Så ja, det... Det var veldig rart, men det var veldig fint også. Hei. Hallo. Thank you. She's demanding some snacks. Such a pretty girl. Is it a girl? It's a girl. It's a girl, yes. Yeah. Makes sense when I'm with you. Every single bitch that's been for two. Skal vi sette oss her, da? Nei, se på det her. Ja, så deilig! Se på de der! Hva er det? Elefantvandring var sykt, sykt, sykt gøy. Jeg ble veldig positivt overrasket over Alexander i dag. Jeg følte han blomstret litt i mine øyne. Da. At han var mye mer livlig og pratsom enn det jeg egentlig hadde sett på meg. Men jeg er fortsatt dritnysgjerrig på Jørgen. For det var jo en så bra kjemi der når vi pratet. Tar en sånn. Veldig vellykka date hos meg i hvert fall.
enig i det. Okay. Det er gøy. Så da vi enige på den i hvert fall. Ja. Det var det viktigste for meg. Jeg var litt forberedt på den. Jeg er så skjønn. Det er bra partytriks. Ja, herregud. Og så du lager deg. Takk. Hallo? I forrige program utfordret vi jentene til å sette ord på de vanskelige følelsene. Nå er det guttas tur til å ta tak i det de strever med. Dere, vi skal i gang med en ny hjertetrim. Jeg tenker at hvis dere skal finne den store kjærligheten, så må vi også bli litt klar over hva som hindrer dere i å finne den. Dere skal altså skrive ned og male og tegne helt konkrete ord som dere syns gjør det vanskelig å åpne dere opp for andre mennesker. En slags ordsky? Ja, en slags ordsky og hva som gjør det vanskelig. Nei, det var vanskelig. Det er vanskelig. Altså, det er virkelig, det er en ordentlig krevende oppgave, da. Mm. Nei, jeg har noen tanker, så jeg gleder meg til å komme i gang. Nei, det er helt motsatt av deg. Kan jeg sette meg ned? Ja. Okay. Det er en fin plass på steinen der. Ja, deilig. Du har fire på en måte litt sånn overskrifter. Mm. Så, ja. Presentasjon. Du har skrevet seksualitet også. Mm. Stort ord. Stort ord. Hvorfor det? Det er egentlig fordi at jeg ikke er trygg på min egen seksualitet. Det har på en måte alltid vært en sånn fjern figur som jeg på en måte ikke har vært god nok til å på en måte rekke til. Så jeg klarer ikke å se om det er en gutt, eller om det er en jente, eller om det er noen. Mm. Det... Ja, det er bare vanskelig. Skjønner jeg. Rett og slett. Det store spørsmålet. Hva liker man? Jeg har jo på en måte følt meg veldig aseksuell hele livet mitt. Så det er litt sånn der jeg er nå, da, på en måte prøve å finne ut av hva man er, og om man, og hvordan man finner ut av det. Hvordan går det? Det går fint. Jeg har frykt for å bli glad i en person, og så mister man dem på en eller annen måte. Ja. Det er en ting jeg synes er veldig vanskelig. Men har du, og snakker du av erfaring, eller er det en, på en måte frykt du har? En bestekompis min da jeg var liten. Han og hele familien i Thailand i 2004, den tsunamien, gikk alle bort. Så, sånn frykten for å miste noen er liksom blitt med videre veldig lenge. Da. Så, gått utover på en måte andre relasjoner også, da, hvor man blir redd for å få venner eller knytte sterke bånd. Mm. For du er redd for at det skal på en måte skje igjen? Ja. Det koster å si sånne ting. Så, det var den. Skal vi ta en klem? Fy fader, så jævla modige dere er, ass. Hjertetrimmene så langt har jo... Det har vært utfordrende at det her er et tema som kan være veldig skummelt å åpne seg opp om og snakke om. Snakke med venner om følelser og kommunisere hvordan man har det. Så, for du kan ikke få hjelp hvis ikke du roper om hjelp, holdt jeg på å si. Så. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det har vært så utrolig fint å snakke med dere, alle sammen.
Det er mye sårbarhet, det er mye frykt. Det er mye redd for ikke være god nok. Og det er en del redd for å på en måte få avvisning, da. Men det var så deilig når du først fikk det ut, da. Ja. Nå blir det Super Smash. Takk for en herlig dag. Skål, skål. Til og med ikke noen skyer som Stine skal klage på her nå. Ah, Stratocumulus. Ja. Det er så sykt. Jeg elsker det, altså. Det er så bra. Det var det. Etter en lang dag med mange inntrykk skal guttene finne ut hvem av jentene de ønsker å ta med på date i morgen. Og det går jo an å håpe på at dagens elefantsafari har gitt noen av dem sommerfugler i magen. Ja, det begynner å danne seg et bilde, ja. Det gjør det, men det er ikke noe sånn... Jeg har veldig lyst på single date, da. Siden jeg var på double date sist. Jeg er veldig spent, fordi jeg på en måte snakket veldig høyt om mitt valg, men jeg er veldig spent på hva dere andre du velger. Jeg har bestemt meg hvem jeg skal velge. Men jeg er litt skeptisk om jeg får alene date, fordi jeg tror det er noe, kanskje det kan være noen andre som velger henne. Fordi at hun er søt, hun er lett å prate med, hun er pen, hun er ambisiøs. Så jeg tror det kan være noen andre som velger henne. Du og Jørgen fikk jo endelig lov til å prate litt med... Med Kristine. Og det her er nok det meste jeg har smilt på en dag på cirka 10 år, kanskje. Ja. Så for meg så er det her en veldig rar følelse. Så bra. Nei, kult. Så, uff, ja det... Yes, nå skjer det ting her. Nå er det liksom no way back etter det her, føler jeg. I kveld er det guttene som skal spille datingspillet. Der skal de velge hvem av jentene de ønsker å gå på date med. Velger flere den samme jenta, må de nøye seg med en gruppedate. Dette er meg? Ja. Det ser noe bra. Det er veldig brunt, så det er, jeg er veldig fornøyd med det. Kan jeg få lov til å trykke litt på Emilie? Ja. Kan det stemme at jeg så at dere holdt hverandre i hendene i dag? Ja. Og hvordan var det å holde Emilie i hånda? Det var en helt vanlig hånd. Ja. Ok. Ja, jeg begynner å gruble litt da, ja. På at den kanskje... Er noe mer? Jeg vet ikke. Jeg har lyst til å bli bedre kjent, så jeg kan kanskje kjenne på om Smart. Det er noe ekstra ja. Der. Ja. Jeg aner ikke hvem jeg skal velge i det hele tatt. Er det sant? Ja, ja så jeg er jo... Så nå får du bli med på en sånn live... Oi! Oi! Jeg har valgt Veronica. Ja, da kommer hun opp ved siden av meg. Velg. Oi! Stilig. Ja, for det betyr at foreløpig er du den eneste som har valgt Veronica. Ja. Så gøy. Ja. Jeg velger jo Kristin. Det betyr at jeg skal på date med henne. Det er jo ikke helt sikkert at det blir en date på tomannshånd enda. Oh, ja. Kristin. Vet du hva det betyr? Det vet jeg ikke, men jeg har en følelse av at det er noen andre også som har valgt Kristin. Det er helt riktig. Mm. Og da kan jo du da få lov til å ombestemme deg. Velge en gang til. Vet du hva, Solveig? Mm. Nei, jeg vet ikke. Du må fortelle meg. Jeg står ved det valget jeg har gjort. Ja. Jeg gjør det. Fordi at når jeg var på date med henne, alt var... Kjemien var på plass. Ja, det, jeg synes det var veldig koselig å være med henne. Det kom noen sommerfugler som har... Det er lenge siden de har vært på besøk. Ja. Er det sånn at du kjenner at det kribler litt i magen? Ja, det tror jeg gjør absolutt med Kristin. Mine spider-vibber sier meg at Shrek prøver å få sin Fiona. Og så kommer prins Farquaad og prøver å stjele damer. Men jeg er klar for å kjempe litt, for damer jeg tror er min beste match. Ja, men hva valgte du da, Jørgen? Nei, jeg synes jo det hadde vært gøy. Altså, nå har jeg ikke fått snakket sånn ordentlig med Veronica, da. Bare så det jeg sa. Så tanken min var jo... Du holder maska, du er veldig flink. Ja, men tanken... Fordi det er sant, var det det? Nei, men du kan ikke halshogge meg hvis jeg valgte Veronica.
Nei. Men jeg valgte ikke Veronica. Ah. Du kan jeg gå for Aurora. Det et valg jeg kunne ha tatt. Så blir Helga da. Så blir Emilie, meg, Baman og Kristin i morgen. Men er du klar da, for en ny date med Veronica? Jeg er sjukt vel. Jeg har gledet meg. Varm i trøya har blitt. Gledet meg siden forrige date igjen. Ja. Nå er det på tide å kølle for min del i hvert fall. Ja, det er... Takk for at noen andre sa det. Nå må Alex bysse lande. Natta! Natta! Her var det stille. Er det beauty time? Yes. Det kunne jeg trengt også. Det er bare å låne litt. Kan jeg? Ja, ja. Ja, vi har masse farger, vi. Men dere er sikkert spente. Så sykt spente. Ja. Mm. Ok, da skal jeg fortelle dere hvem som skal på date. Stian skal på date med... Malin. Date på tomannshånd, Malin. Ja, det blir gøy. Ja, det blir gøy. Hans Jakob og Veronica. Noen har markert seg litt mer enn andre av guttene. Aurora og Alexander, dere skal til Apeparken. Nei! Ja! Yeah! Det var gøy. Ja. Yeah. Ble du misunnelig nå, Malin? Dere skal også til Apeparken. Ja! Kristin og Emilie, dere skal på gruppedate med Baman og Jørgen. Jeg hadde jo veldig lyst til å komme til Apeparken, det har jeg sagt flere ganger før. Så jeg synes apekatt er veldig søt og veldig morsom. Så jeg håper vi får se masse apekatter. Det ble veldig hyggelig å dra på date med Alexander igjen. Solo-date, det synes jeg var veldig gøy. Så jeg har fått vite at han på en måte er litt romantisk og synger og sånne ting. Så vi får se. Er det sånne ting du liker? Nei, jeg liker ikke for mye av det. Det blir litt for klissete. Jeg har jo vært på date med Stian før, men da fikk vi jo ikke snakke sammen. Og så har jeg ikke suttet med han siden da på alle de andre fellesdatene, så nei, det blir fint å få snakke litt mer med han. Hei. Hei. Hyggelig å se deg. Hyggelig å se deg igjen. Ja, velkommen til Monkeyland. Ja, dette her blir jo kjempekult. Nå følger jeg meg hjemme. Ja, det er så litt at det er de andre guttene her, så... Ja, det kan jo at de sitter ute i junglen. Ja, det er jo sikkert. Hugo? Ja. Hallo! Hallo! Hei! Good day! Thank you! Thank you! So, I'm Ricardo. Ricardo? So I'll just take you guys around and explain to you all about the monkeys here. So please come in and enjoy. All right. Thank you. Jeg tror jeg veldig fort setter folk litt i vennesonen, på en måte. Hvis jeg snakker med gutter, så er det veldig lett for å ta en mer sånn kompis-approach enn å være søt og sårbar og interessant på den måten. Så jeg har lyst til å prøve å vri fokuset litt, da. Nei, det er jungel. Det er... Veldig jungel. Det er utrolig kule trær. Ja. Jeg fikk lyst til å klatre. Var du en treklatrer da du var liten? Oh, jeg er fortsatt en treklatrer. Ja. Det er veldig glad i å klatre i trær. Ja. Det er min monkey business. Det er det, ja. Det går veldig rart. Ja, så halen løfta. Det var litt spennende. Merkelige vesen. Men det er jo de som er mest like oss, da. Ja, det er så spennende. Det er jo rart. Aurora er den første som jeg har bedt ut på date noen ganger. Det er jo litt stort. Spennende å ta det valget, egentlig, for jeg visste jo ikke hvem jeg skulle velge. Men jeg synes det var et veldig bra valg. Det var en veldig bra start på den utspørringskarrieren. Jeg lurer på om du tenker sånn, ja. Sånn som oss. Om de har en form for tankegang. Ja, om de drømmer masse. Ja, det er spennende. Å, herregud, så babyen!
Neimen, mangler bare David Attenborough nå, så blir det skikkelig sånn wildlife documentary. Forventningene til daten nå sammen med Malin er jo for så vidt bare å bli kjent. Jeg føler liksom at Malin kanskje er litt sånn vanskelig nødt å knekke. Det er kanskje hun som er litt vanskeligst å liksom lese, da. Sånn i ansiktsuttrykk og i hver måte og sånn. Ligner veldig på Marcel i hvert fall. Det er liksom det. Hvem er det? Det er han apen til Ross i Friends. Å, ja, har ikke sett Friends, da. Har du ikke sett Friends? Nei. Er du glad i Friends? Nei, altså, vokst opp med Friends, da. Det er jo 90-tals-serien, på en måte. Jeg så aldri på Friends, da. Jeg vet ikke. Nei. Hører du, er det for klovner, da? Er det for klovner, ja. Irrasjonell frykt, som det heter. Hva synes du er skummelt med klovner? Jeg vet ikke. Det er liksom bare det der, kan ikke stole på dem. Vet aldri. Oi, skal den gå med oss? Hans Jakob fikk det akkurat som han ville i datingspillet og fikk med seg Veronica på ny date på tomannshånd. Så alt ligger til rette for en romantisk ettermiddag ved kanalen. Skal vi hjelpe deg, Ny? Ok. Sånn. Skal du sette deg på plass? Sitt deg her, da, for jeg skal kjøre. Jeg tenker ro blir veldig moro. Spennende. Jeg har ikke gjort det siden sånn 6. klasse eller noe sånt nå. Så vi får se hvordan det går. Bedre enn hesteridning? Ja. Nå hadde jeg veldig god kontroll. Det blir sånn. Ja, se der. Bra! Herregud. Dette går jo kjempefint. Full kontroll. Sånn. Er det tungt? Nei. Nei. Sterk. Du er så sterk, ja. Dette går jo kjempebra. Ok. Ja. Vil du kjøre tilbake, da? Skal jeg prøve å kjøre tilbake? Ja. Jeg skjønner jo at han kanskje ikke er så veldig komfortabel ennå. Kanskje kan være nervøs. Og jeg vil gjerne, når vi drar og ror, og jeg faktisk gjør det helt forferdelig, at han gjerne sier det. Ikke sånn, å ja, jo, du er flink, du. Er ikke det, vet du? Løgn. Og da vil jeg gjerne at han liksom skal si det til meg. Ja, for jeg tåler det. Jeg synes det er gøy. Jeg er litt småfrekk, da. Jeg skal bare sitte her og nyte, da. Ja, hvorfor gjør det? Hose deg. Det er baksom, kanskje? Ja. Ja, hvorfor går du dit, da? Guttene her. Det kribler. Det er noe som er i gang her. Og her er det som jeg er veldig dårlig på, for det her har jeg ikke følt så mye på før. Nå er det på tide å ta av silkehanskene og på med boksehanskene. Og tenke på seg selv der. Går bra? Ja, det går bra. Så bra, så bra. Dere også? Ja, det går bra med oss. Ja, vi har fått slappe av godt, vi. Vi tenkte å benytte muligheten til å bli litt bedre kjent med dere. Mm. Så vi satte oss ned, og så skrev vi noen lapper med ulike spørsmål, som både er veldig overfladiske og dype. Litt sånn god blanding. Mm. Okay. Det er hund eller katt. Aldri vei hund. Hund, ja. Ja. Hvor mange forhold har du vært i? Spørsmålstegn. Og jeg har vært i forhold når jeg var 17-18 år. Så jeg har hatt et par dater her og der. Vi blir med, vi også, så slipper dere å bli utlevert. Ja, det skal akkurat til å si det. Selv om vi vet hva vi håper å ikke få. Fikk den her, da. Ja. Ok. Jeg vet ikke om jeg faktisk klarer å si det. Jeg kan ta den hvis du ikke vil, altså. Her tvinges du ikke til å si noe. Det er bra med det. Jeg tror rett og slett jeg har hatt litt frykt for gutter. Rett og slett. Jeg synes det har vært kjempeskummelt, og det har jo litt sånn i bakgrunnen med mobbing og litt sånne ting. Min
min største utfordring er jo at jeg har jo veldig lite selvtillit til meg selv. Jeg tror jo det at man må kunne akseptere seg selv først, før man kan slippe noen andre inn. Jeg har jo ikke vært klar for det før nå. Og nå er jeg 28 og føler meg veldig sent i gang. At det også er veldig skummelt, da. Egentlig så har jeg lyst til å slippe meg selv løs, men det er et eller annet som holder meg tilbake. Det tror jeg hindrer meg veldig mye i mange ting, egentlig, og da spesielt kjærligheten. Jeg har lyst til å prøve litt mer å gi av meg selv til noen andre, da. Og prøve å ta den risken det følger med. I starten av mars så fikk jeg diabetes 1. Mm. Så det var et sjokk. Så det var siste gang jeg gråt. Ja, det er jo det. Den her. Du har jo sett den, men ja. Så vi kan telle det som sist. OK, vær så god, neste. Å, du da. Du er en utrolig fantastisk og fin jente. Hvis du får en chinchilla i morgen, hva ville du kalt den? Ja. Lukter Kristina den der? Vel. Hvis du får en chinchilla i morgen, hva ville du kalt den? Står det. Med ræva i været. Ja, det er jo virkelig rett inn i rumpa. Det var noen enorme baller på han fyren her. Holy shit. Oi, han har blå baller? Nei. Det vil si, jeg har blue balls. The males, they have the blue balls, the blue genitals, which they use as makeup to attract the opposite sex to the ladies. What? Oh, that's crazy. Yeah. Vet du, har gjort det feil. Vi må bare male ballene våre blå. Det er alt vi trenger å gjøre. Blå. Ja. Jeg hadde ikke sett på at jeg kom til å snakke så mye om apegenitalier da jeg kom hit med deg. Jeg tror kanskje jeg var litt mer fascinert enn det jeg var. Hva var det? Det har blitt min nye favoritt nå. Det er, det er din nye favorittape? Det er min nye favorittape, på grunn av bråballene. Så knæsj. Ja, men det så skikkelig fake ut. Jeg er litt stolt av at jeg ikke brukte noen forsvarsmekanismer i dag. Jeg gikk ikke med en fistvenn på og sa halla kompis, liksom. Så nei, jeg er veldig stolt av meg selv i dag. Ja. Er du en sånn romantisk person? Nei, kanskje litt. Men jeg er jo veldig sånn glad i musicals og sånn romantiske ting og sånt, da. Oh ja, du liker musikaler? Ja, ja, det er min guilty pleasure. Seriøst? Det er overalt i verden. Jeg er glad i musikaler også. Men det er veldig trist å dra og se musicals alene. Ja, ja, ja. Det er det jo. Så det er liksom noe jeg har litt lyst til å gjøre. Reise til London eller et eller annet med noen. Og New York. Ja. Ja, hva tenker du om sjansene for å møte noen her, da? Jeg synes fortsatt det er veldig vanskelig. Ja. Jeg føler jo her så blir jeg tvunget til å bli mer åpen og sånt, noe som jeg egentlig ikke er i det hele tatt. Nei. Men så synes jeg fortsatt at det er liksom det skal jævlig mye til, liksom. For at noe skal skje her. Føler jeg. Du da? Jeg vet ikke. Jeg har tenkt liksom litt på det. Og det er sånn, det hadde jo vært veldig fint, da, å møte noen her. Ja. Det var deilig at hun fikk åpnet seg litt, og det tror jeg egentlig det var for henne også. Og så var det jo deilig å kunne liksom slå litt sånn sprekker i de veggene som hun har satt opp, da. Jeg kjente litt på sånne småfølelser i dag som jeg egentlig ikke har latt meg selv føle på veldig, veldig lenge. Det er jo veldig positivt, men det er også veldig skummelt, fordi da kommer litt de tankene som har stått i veien hele tiden i mitt eget hode, da. Yes. Vi ses. Det var hyggelig. Ha det bra. Great. Ha det bra. Han er ikke for mye nerd, han er ikke for normal. Han er en fin blanding. Ja. Virker som en veldig, veldig bra kiss. Og du har ekstremt mye mer personlighet enn det du tror. Mm-hmm. Altså, det er radioaktivt, det er greiene her. Det stråler. Jeg kjenner
holder alltid tilbake. Ja, du føler du holder tilbake? Ja, ja. Det gjør jeg. Det da er du dårlig til å holde tilbake. Da er du nok flinkere til det ellers. Her nede så har du vært dårlig på det. Gruppedaten gikk ikke som jeg forventet det skulle være. En date er jo at du skal etablere en relasjon med den personen du skal møte på. Jeg fikk ikke snakke med den personen jeg hadde lyst til å snakke med. Og følte som at jeg var liksom utenfor, på en måte. Ja, den er spennende. Hva ser du etter en partner? Kan jeg låne en håndkle? Ja, det er bare å ta et av de der, for de er ikke brukt. Ja, okay. Ta den på senga mi. Jeg kan se på en person og bare tenke, herregud, hvor stolt jeg hadde vært hvis hun var mora til barna mine. Da jeg får den følelsen om en person, jeg vil jo at barna mine skal ha verdens beste mor. Herregud, så søt jeg. Så ja. Det er du ikke. Jeg forstår deg veldig. Ja, Jørgen åpnet jo så veldig opp til meg i dag. Det var jo veldig hyggelig. Jeg kjenner at det er lettere å snakke med han enn for eksempel Baman. Han er så lett å snakke med og morsom. Og, ja. Med Baman så tenkte jeg at jeg hadde lyst til å ta litt distanse, bare for å liksom, kanskje gi litt signal om at jeg vil i hvert fall ta det roligere på den fronten. Jeg er jo her for å utvikle meg også, så jeg må på en måte prøve å tenke litt på meg selv og kjenne litt på mine følelser også. Nei, jeg har liksom innsett nå de siste årene at jeg må liksom jobbe mer med meg selv, da. Rett og slett. Så det er litt sånn. Litt sånn det der, hvem er jeg faktisk? Så det er vanskelig. Det gjør det vanskelig. Så jeg føler det. Det var noe Kristen jeg ville bli bedre kjent med, men jeg var sliten, sola. Jeg spiste ikke frokost. Alt var liksom ikke som, gikk ikke som planlagt, egentlig. Jeg kan ikke skille på Jørgen, absolutt ikke, fordi han hadde lyst til å bli kjent med henne, og det var veldig fint. Men jeg hadde lyst til å bli kjent med Kristin. Oh! Nice. Jeg spør først. Hva er det modigste du har gjort, bortsett fra å bli med på Love IRL? Det er å gråte på Love IRL, da, kanskje. På TV. Ja, men går ikke det litt under det samme? Men det er kanskje ikke det. Jeg vet ikke, den henger høyt oppe, synes jeg. Ja. Jeg følte meg jo litt tøff når jeg gikk live for første gang, kanskje. Ja. Det var veldig utenfor komfortzonen. Men jeg vet ikke hvor modig det er, men ja. Jo, for noen så er det umulig. Så, det er godt poeng. Det er godt poeng. Jeg vil si det er veldig modig. Ja, ok. Fortell om når du var hoppende glad. Jeg kom hjem fra hesteridning og var ganske glad. Var det? Ja. Ja, så bra. Jeg synes det var hyggelig. Hoppet jeg rundt. Gjorde du det? Ja, sånn cirka. Ganske hoppende glad der. Skal vi se hva som står her. Det er ikke så bevisst at jeg gir komplimenter. Det er jo lett å gi en fin og søt person komplimenter. Så det bare skjer. Ja. Jeg var hoppende glad i morges, når jeg visste at jeg skulle på solodate. Og at det var med deg. Okay, ja, altså, det var bedre om det ikke var en spøk for min del. Ja, ikke takk. Det var hyggelig, da. Koselig å høre. Jeg klarer jo ikke å oppføre meg som en vanlig menneske når jeg får komplimenter. Jeg blir kjennert, altså. Jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre om meg. Hvilke hendelser i livet har endret deg? Oi da. En stor hendelse. Det var bestekompisen min da jeg var liten. Han døde i tsunamien i Thailand. Så det var en ganske... Det ble en god del forandring i livet på det tidspunktet, som kanskje ikke taklet så veldig bra på det tidspunktet. Det ble litt sånn utagerende og sånne ting. Jeg synes det er veldig fint at han åpnet seg veldig lett angående sånne ting. Jeg personlig gjør ikke det. Ja. Sånn, ja. Nice. Skål, da. Skål. Koselig date. Ja, veldig. Jeg vil absolutt dra på date med Hans Jakob igjen. Jeg tror det er ganske mye å lære om henne.
forvirra. Det er ikke noe jeg er vant til. Nei. Det her. Det er flere jenter som liker Jørgen, men hvis Jørgen liker deg, så må du si tusen takk. Ja. Nei, jeg tenker jo på en måte at jeg må finne ut av det med han, da. Eventuelt. Hva tror du? Må finne ut av det med han. Ja, men... Det er jo absolutt noe jeg hater å såre folk. Så... Jeg ble mesmerized av sånn blå testikler. Ja, det var veldig mye blå testikler, faktisk. Faen, visste det. Det er fun monkey fact. Det er ikke bare apene som har blue balls, da, skal jeg si. Da tar jeg ølen min og går. Takk meg. Skjerpings, gutta. Vi gruet oss kanskje litt til sånn første date, og sånt, men nå er det bare gleding hele veien. Godt poeng at vi har endret helt mindsetet. Da jeg fikk ikke snakke med hvor jeg valgte så mye. Men jeg angrer meg ikke på valget mitt, nei. Men akkurat nå så bare... Så vi begynte å se hva som skjer videre. Det er bra vi har koset oss, da. Da har vi ett steg nærmere. Det er absolutt et eller annet som har blomstret i meg de siste dagene. Og jeg har nok en følelse av at Kristin er litt rota til det. Jeg har alltid vært god til å liksom analysere og liksom forstå hva jeg tenker og føler. Og så har hun bare klussa det til på et eller annet vis. Nå klarer jeg ikke å ordlegge henne seg at jeg vet at det er en god følelse. Så bra. Au, det var stramt. Rett øye. Nei, det er jo vanskelig nok å handle fra før. Nei, jeg hører ikke det. Har du ikke drukket litt for mye vin, eller? Nei. Noen andre er flinkere til å jage etter jentene enn meg, og det gidder jeg ikke. Jeg jager ikke etter damer. Jeg må jo prøve. Jeg kan ikke bare gi opp nå, fordi at oppmerksomheten hans var et annet sted, og det var litt uventet. Åh! Shit! Hva skjer her, da? Hva skjer her? Something is happening! Something is going on.